Har du spilt film litt, Anders? Jepp. Vet du hva som er på søndag? Oscar! Og vinneren er... Elias! Takk, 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 takk. Og med det er det kun én ting å si. Tusen takk for i dag. Og vi ses neste uke. Ja. Jeg gratulerer så mye med Oscar-seieren. Det var virkelig, fortjent. Jeg må takke Empo og deg. Og deg.